Velkommen til Country Gospel. Da får jeg si som Lena pleier å si, ja, nå er vi her igjen. Ja, vi går igjen. Fast på et positivt sett da. Ja, det vet jeg ikke. Man sier vel ikke gå igjen, men... Men vi er i alle fall her. Ja. Og det er det som er det beste, at vi er her. Så håper jeg at du skal få noe veldig godt ut av det her programmet. Ja, det er ikke noe merkelig om du får noe godt, for det at vi har gjort dette programmet så unikt. Ja, og vi kommer få høre et godt ord ifrån Kåre. Ja. Der han berettet noe spennende. Ja, no, det er ikke alt som er spennende, men det griper litt tak i alle fall. Jeg tror det er det som er meningen. Ja. Ja, og sångerne også. Vi hoppas at sångerne også skal være deg til hjelp. For at alt vi gjør her er jo for at vi vil nå ut til mennesker med et herlig budskap. So long I have searched for life's meaning, enslaved by the world and my greed. Then the door of prison was opened by love, for the ransom was paid, I was free. The foolish I used to be. I am free for the fears of tomorrow. I am free from the guilt of my past. Oh, I traded my shackles for a glorious song. I am free, praise the Lord. Jeg vil dele et ord med dere. Glem ikke at du er velkommen alltid når vi er på luft, at du er velkommen til å se på oss. Er ikke det bra? Jo, det er det. Så er det Jesus. Han kommer ned til Galileasjøen. Og der ser han to fiskere som hiver ut not der i sjøen. Og så i det han går forbi dem, så roper han: kom her, følg meg, jeg skal gjøre dere til menneskefisker. Det var Peter som satt der i båten. Det var Andreas, broren hans, og de hadde nå akkurat hivet ut garna. Og jeg vet ikke om de fikk så mye fisk akkurat da, men det står at de forlot båten
og garna og fulgte Jesus. Hva var det Jesus sa? Følg meg, sa han. Jeg skal gjøre det til menneskefiskere. Og den fulgte det. Og jeg har tenkt på mange ganger, hvorfor fulgte Peter og Andreas, gikk rett ut av båten? For det er så her, at litt lenger borte, så vet vi at Johannes sitter ombord i en annen båt, sammen med broren sin og faren sin. Og Jesus går forbi der, så sier han, følg meg. Og de jo gikk ut av båten, forlot faren og garna alle sammen. Men så kan vi lese en annen plass i Bibelen, at i vekkelsen til Johannes døperen, der hadde guttene vært. Og det er jo klart de hadde omvendt seg. De bare ventet på den mannen skulle komme, som Johannes preka om. Han preka om himmel og helvete, han preka om hva som skulle komme. For det kommer snart en mann, sa han. Det kommer snart en mann. Og vet du hva? Det handler om Jesus, ikke sant? Og da Jesus døpte seg hos Johannes, så var de der også. Peter og dem var der også. Og de så Jesus ble døpt. Så for meg var det ikke noen overraskelse at Peter og Andreas gikk ut av båten og begynte å følge Jesus. Men det som jeg synes var veldig bra, det var at han sa, følg meg, jeg skal gjøre dere. Jeg skal gjøre noe med dere, så dere blir menneskefiskere. Det handler ikke om det at, ja, nå skal vi ha et eldsterådsmøte, hvordan vi skal få tak i noen fisk i dag. Og jeg hadde nå et lite spørsmål og et skriftsted ute på Facebook. For det er noe på dataspråket som heter Facebook. Og jeg er jo cowboy-tvillingen Kåre der da. Så skriver jeg så alle kan se det. At Jesus, han sa, følg meg, jeg skal gjøre det til menneskefisker. Og så skriver jeg videre, dem som har blitt menneskefisker, han følger Jesus. Og jeg tror det altså, at det er helt sant, og jeg mener av hele hjertet, om Jesus sier han skal gjøre meg til menneskefisker, og jeg ikke fisker mennesker, da er det fordi ikke jeg følger han. Jeg er radikal. Men jeg heter Kåre Jonsen. Jeg har nemlig tro på at når Jesus har sagt han skal gjøre oss til noe, så vil det skje hvis vi følger han. Var ikke den greia den da? Tror du Jesus mente det han sa? Eller tror du det var et kanskje? Ja, kanskje Peter ville bli en menneskefisker. Kanskje Andreas. Og vi vet at hele verden kjenner til disse brødrene, både Peter og Andreas. På svensk så heter han Petrus. Og det begriper jeg ingenting av heller, hvorfor Peter heter Petrus på svensk. Det begriper jeg ingenting av. Og Andreas kirken har jeg hørt om, og Peters kirken har jeg hørt om. Det er oppkalt så mye etter disse brødrene. Men hør, de ble menneskefiskere. De var enestående til å fiske mennesker. Du kan lese i apostelgjerningene. Du kan lese hvor du vil. I historien. Legg merke til Peter. Første vekkelse, liksom det største tror jeg han var med på, det var da på pinsefesten dag. Da den hellige ånd kommer så sterk over
de 120 som satt på øvre salen, og det ble fullt liv. Kaotisk. Fullt liv. Og de alle trodde at den var fulla på sprit eller vin, på sterke drikker. Og Peter og Johannes, de sjanglet fram, for de hadde fått smake kraften på en sånn spesiell måte. Og ikke bare det, det var som tunge liksom av ild som for ut av deres munn. På alle de 120. Og de talte i fremmed språk. De talte i tunger. Ja. Ja. Jeg sunket var ned i det dype dyp, besmittet av all verdens verste synd. Alt syntes være oppløst på min vei. Hvem skulle vel formå å løse meg? Jeg drakk og drakk av verdens sprukne brønn, som kun gir sjelen evig død som nå. Mitt hjerte våndet seg i sorg og nød. Det verre ble hva verden enn meg bød. Men i min kvalm jeg ropte, kjære Gud, nå må du fri meg helt fra synden nu. Pris Gud, han rakte frem sin hånd, og han brøt i sønder Satans sterke bånd. Så vasket han meg ren i Jesu blod. Nå kan jeg si i sannhet Gud er god. Han ga meg barnekåret som det fant. Ja, nå er jeg frelst, og jeg vet at det er sant. Gud i kraft på vei til himmels land. Tenk hvilken nåde, snart så er jeg der. Jeg skal få se min frelse som han er. Tenk hvilken nåde, snart så er jeg der. Jeg skal som han er. Over til det det handler om. Det å bli en menneskefisker. Og nå har jeg et spørsmål til deg. Er du en menneskefisker? Har du blitt en menneskefisker? Nei, jeg har drivet med så mye. Ja. Så det er andre som fisker. Jeg har en ting å si deg. Enten fisker du et menneske for Jesus, eller så betaler du en annen for å fiske. Det er noe jeg tror på, altså. Jeg tror på vi kan være et team. Om ikke du klarer å fiske selv, så får du andre til å fiske for deg. Alt handler om at vi må redde flest mulig mennesker. Det alt handler om himmel eller helvete. Jesus, han døde ikke for at vi skulle ha et sånt nydelig, fint liv her. Nei. Det er ikke rope hurra. For det står at den som tror og følger Jesus skal bli forfulgt. Blir du forfulgt? Hallo?
Blir du forfulgt? Kanskje. Det er en grunn for ikke du blir forfulgt. Det er fordi du ikke er radikal nok, og fordi at ikke du snakker høyt nok. Men hva vet du? Jo, du snakker høyt nok, men ikke om hvem Jesus er. Og du demonstrerer ikke Guds kraft. Nei, men det er ikke min, det er hans oppgave. Nei, du skal be for syke. Oi, nå kommer jeg inn på farlige områder her. Gud har en plan fordi han sendte Jesus. Det var å redde flest mulig mennesker. Og det han lærte disiplene opp først og fremst, etter han hadde fått dem ut av båten, vet du hva det var? Helbrede syke. Drive demoner. Sett de undertrykte fri. Det var det handlet om. Jeg har tro på denne kraft. Undervisningen. Jeg tror på denne kraft, evangeliseringen. Det er så mye prat. Det er så mye jabbis. Jeg kan kalle det for kristen rabbis. Blant folkene. Og vet du hva? Når jeg la det ut på Facebook, så var det en eller to stykker, og tre og fire og fem. Og noen ble liksom, jeg skulle liksom lære meg å fiske liksom. Er jeg undervurdert? Jeg som ikke, ja, sånn og sånn. Folk blir jo merkelige. Når jeg nevner at Jesus, han sa, følg meg, jeg skal gjøre at menneskefisker. Har vi ikke blitt menneskefisker, så følger vi ikke Jesus på en eller annen måte. Er du involvert i fisketeamet? Oi, nå begynner det å hjelpe seg. Ja, det går an å være et team. Men da må du si at du er med, Ola. Ja, men jeg har ikke fisket noen mennesker i hele mitt liv. Hva gjør vi da? Altså, bla opp noen kroner og se om du får andre til fiske for deg. Betal litt. Jeg vet at noen ser på TV og de betaler for at TV-kanalen skal fiske. Ja, det er i hvert fall bra. Men si det da. Bli bevisst over at du er med på noe. Si det til deg selv, og si det til dem som er rundt deg. Jeg er med nå og fisker. Jeg vil fiske sjeler. Jeg vil fiske mennesker for himmelen. Det handler ikke bare om å betale inn noe til mitt program eller til andres. Men om ikke du kan fiske selv, hvorfor ikke? Da kan du si, jeg er med og fisker. Jeg vet at han Kåre kan fiske. Jeg vet at andre er dyktige til å fiske enn meg. Ja, men bli med gjengen. Bare vi kan få lov til å fiske. Alt handler om å fiske og få fisk. Jesus sa, følg meg, jeg skal gjøre det til menneskefiskere. Ja, hvordan kan du fiske et menneske? Jo, jeg kan si sånn, helt utrolig, bare sånn enkel måte. Som jeg lærte meg. Da jeg var 28 år, så ble jeg en kristen. Og tvillingbroren min ble frelst først hjemme hos meg. Og så ble jeg frelst. Ingen av oss klarte å holde munn om det som hadde skjedd med oss. Og det handler om ingen klarte å holde munn. Og det var en overraskelse for noen at vi var blitt kristne. Men hvor vi enn var, så nevnte vi, dere må få tak i det samme som oss. Mannen, Jesus. Dere må få tak i det. De har fått et nytt liv her inne. Det har skjedd noe her inne. Her inne. Det har skjedd en ny fødsel her inne. Hva er det som skjer når en blir født på ny da? En tar imot Jesus. Jo, det er at vår ånd blir født på ny. Vi blir en ny skapning i Kristus, som det heter. Ja. Og når man er blitt født på ny, så vil man komme inn i det at man ikke klarer å holde munn.
Ja, det mange år siden jeg ble født på ny. Det mange år siden jeg ble født på ny også. Men jeg er i... Det brenner her inne. Jeg klarer ikke å holde munn. Derfor er jeg hjemme i stua di nå. Og nå sitter jeg og drikker kaffe, og du har kanskje etter vafler. Men Jesus sa, følg meg, jeg skal gjøre at mennesker fisker. Og jeg nevnte på Facebook hvor mange, altså, det er så mange som diskuterer og prater så mye. Og da sa jeg bare, hvor mange mennesker har du vunnet? Hvor mange mennesker har du vunnet? Hvor mange mennesker har jeg vunnet for Jesus? Så sa jeg, det er bra å stikke fingeren i jorda. Og kjenne etter hvem vi er, og hva holder jeg på med nå. Sånn avslutningsvis, så kan jeg si, vet du hva? Du er så verdifull. Det finnes ingen som deg. Det finnes ingen som heller kan ta din plass. Det skal du vite. Herren har fremdeles en plan. Og planen, det er at han vil fortsatt gjøre deg til menneskefisker. Enten går du aktivt på dine ben, når du er på butikken, eller sånn, og du vitner om Jesus. Gud, han vil legge gjerninger ferdig, så du skal gå inn i dem. Det er en annen preken jeg skal ha, at det er ferdiglagte gjerninger. Men han har altså en gjerning klar for oss hver dag. Det er ikke noe hinder, for du sitter med telefon. Du er ikke nødt til å gå på beina. Du har telefon, du har mobil, du har data. Altså, det er så mange måter å kunne komme seg ut på. Om ikke, som jeg sa i børjan, du kan betale noen for å fiske. Få andre til å fiske for deg. Du kan altså betale noen til å fiske for deg. Men nå vil jeg be en kort bønn for deg. Så du kommer tilbake nå. Gjør noe radikalt. Herre, bare utlever livet ditt til han igjen. Og si bare, Herre, tilgi meg. Jeg har ikke følt deg ordentlig. Jeg har ikke fått lov til å være med og fiske. Og du vet hvem som er skylda. Jeg tar all skylda sjøl. Jeg kan ikke holde på å legge skylda på andre. Nå tar jeg all skyld sjøl. Men fra i dag så vil jeg begynne et nytt og bedre liv. Tilgi meg, Jesus. Tilgi meg. Jeg vil følge deg. Amen. Satans her, som ikke vet at de beseiret er. Vær skrøpelighet og vær synd og last, selv dødens lenke på korset brast. Vær skrøpelighet og vær synd og last, selv dødens lenke. Sjuke blinde, for halt og lam. Men vi har Jesus, han er vårt svar. Han vant en seier så underbar. Men vi har Jesus, han er vårt svar. Han vant en seier så underbar. Som til Jesus, seg venner om. Han får herlig frelse og legedom. Da blir du bundet av blodets bånd til Fader, Sønn og Den hellige ånd.
til Fader, Sønn og den Hellige Ånd. Og hvilken nåde og miskunnhet at Gud har vist oss sin kjærlighet. Hva Jesus gjorde på Golgata, det ble for verden et evig ja. Hva Jesus gjorde på Golgata, det ble for verden et evig ja. Jesus är densamma, oavsett om vi är hemma hos dig eller om vi kommer in genom tvn på det här måten, så är han densamma hos dig. Han är där hos dig just nu. Och det är vi väldigt tacknämliga att vi får vara ute på lufta och få sända tv-programmer. Och det kommer snart ett till program, så håll koll på kanalen. Vi är snart tillbaka igen. Tack för att du tittat. Hej då. Hej då.